Hei og velkommen til en ny episode i videobloggen fra Historiske Harstad. Denne gangen tar vi turen til ærverdige Røknes gård, der vi skal se på noen kulturminner som de har der. Vi skal også ta en prat med gårdeier Christian Kulstein og høre hva han har å fortelle. Men før vi kommer så langt, så skal vi se hvordan jeg kom på sporet av et gammelt kulturminne. Det hele startet med at jeg satt og bladde i boka som heter Røknes i Trondenes, som er skrevet av Bodil Kulseng. Boka tar for seg handelsstedet Røknes som skippeleie, gjestgiveri og bondegård. Gården Røknes er nevnt i kirka sin nedtegnelse over gods fra år 1350. Her har gården hatt litt forskjellige varianter av dagens navn. Det er også sannsynlig at gården blir grunnlagt i eldre jernalder, altså år 200-400 etter Kristus, etter navnet, stilen og dømme. Når jeg sitter her og leser i boka fra Nasjonalbiblioteket, så kommer jeg over noe interessant. Her beskrives nøkkel av tre som er funnet under hovedhuset, der de gravde ut den gamle jordkjelleren. Huset står jo på en gammel gårdsjø, og denne nøkkelen vekker min interesse. Kunne det ha seg sånn at denne nøkkelen var lagt i jorda før de bygget det gamle hovedhuset? Hva kan alderen på denne nøkkelen være, og er den fortsatt i eie som Christian på Røknes gård? Vanligvis så sendes jo gamle kulturminner inn til museum i Tromsø for konservering og arkivering. Så det er ikke hver dag man kan komme over et flere hundre år gammelt kulturminne som man kan kjenne og ta på. Det er bare å sette seg i bilen og sette kursen bort mot Røknes gård. Ja, da jeg kommet ut hit til nydelige Røknes, skal vi besøke han Christian og se hvordan kulturminner de har her. Her er vi i storstua på Røknes gård, og her har vi han Christian, som har funnet fram to flotte funn. Ene er en sånn tranlampe, og den andre er kanskje en nøkkel. Kan du fortelle litt om de her tingene? Ja, det her er to funn som ble gjort under en utgraving av hovedhuset, kjelleren i hovedhuset, på 50-tallet, tidlig 50-tallet. Og disse funnene ble da gjort, og merkverdig nok så var det ene funnet, det nøkkelen som Steve snakket om, den ble da tatt med av en av de som jobbet her. Og han kom tilbake på 90-tallet med nøkkelen og fortalte at han hadde angret seg så lenge på det her funnet og ville levere det tilbake. Mens den trallampa da, den er antageligvis, og vi har ikke noen datering på de funnene her, men vi antar at de er fra 1200-tallet, den trallampa, og den nøkkelen, eller det som man tror er nøkkel fra, ja, det har vi ikke en datering på. Men det er artig, to artige funn. De her funnene var gjort under hovedhuset, sier du? Ja. Når, ja, og det hovedhuset, det ligger jo, det er jo et fredet hovedhus, og gårdshaugen rundt hovedhuset er også fredet, så det har jo vært bosetting her veldig lenge. Men det var ikke kjeller under hele hovedhuset. Den ble først, det var en liten potetkjeller under delen av hovedhuset. Så den kjelleren som utgravet som skjedde på 50-tallet, det var da for å få kjeller under hele hovedhuset. Også for å bygge en grunnmur til hovedhuset.
Så det er jo, og det er jo et stort område rundt gården som ikke er utgravd. Som man vet jo ikke så veldig mye om det da. De funnene som er gjort, det er gjort i forbindelse med utgravinger, grøfting og drenering og sånt. For det her hovedhuset, det står vel egentlig på en gammel gårdsjø, tenker jeg. Ja, ja da. Og nå tidligere i sommer så skiftet du jo litt drenering og sånne ting. Ja. Traff du jo på litt. Da traff jeg jo på gamle spor etter gammel bebyggelse og gamle ting som de brukte da tilbake i tida. For eksempel, vi fant noen gamle møllehjul, vi fant klebersteinspipe, vi fant kar sånt, i stein. Ja, flere ting som ble tatt med til Tromsø da, for datering. Så det er litt spennende. Spennende område og spennende. Så artig å finne sånne ting som vitner om den gamle bosettingen som har vært på gården. Nå er vi på kjøkken hos Kristian på Røknes, og det her er jo et lite kulturminne i seg selv. Det kjøkkenet her ble restaurert på i 2006, og da fikk vi han Karl-Erik Harr til å komme og dekorere kjøkkenskapdøren, sammen med en del andre ting da, på kjøkkenet. Mm, mm. Og han har jo latt seg inspirere av historien på gården med det som har skjedd her, med den virksomheten som fulgte gården. Vi gikk til farta og handelen og gårdsbrukene og fisken som foregikk fra Røknes. Fantastiske døren de har laget til her, og her er jo selve Røknes hovedhus også, med jekt som ligger utenfor. Og Trondenes kirka. Og Trondenes kirka. Ja. De rodde jo over fra Røknes til Altivågen i gamle dager, da skulle vi kirka rett over her. Det var vel en prest også som hadde hovedhuset her i stund? Ja, som bodde her, ja. Ja. Så det har vært, du vet, Røknes tilhørte jo Trondenes fra 1300-tallet. Ja. Var det han Gunnar på 1300-tallet som donerte det bort, var det ikke så? Ja, det var det ble donert i et par omganger til kirka. Og så kom det heldigvis tilbake på private hender igjen. På blitt på 1800-tallet. Ja. Så i over 500 år så var det jo en del av Trondenes og Nidaros. Hvordan nøkkelen havner under hovedhuset, og hvem sitt bumerke som er ristet inn, har vi enda ikke funnet svar på. Finner vi ut av det, så hører du fra oss. Håper at det var interessant. Følg med på neste episode fra Historisk Ærstad. Takk for at du så på.